Ser du at ballen beveger seg i lufta? Akkurat sånn som den her. Hei og velkommen til en ny episode her på YouTube-kanalen. Det er Football Skills, og jeg heter Anders Solum. I dag så skal jeg trene på noe som jeg ikke er så god på, nemlig å skyte en slags knuckleball, men jeg skal bruke innsiden av foten. Han David Luiz, eller hva han heter for noe, han brasilianeren, han hadde et helt sykt frispark. Skal vi se her da. Den er jo helt syk. Uansett, jeg skal prøve å skyte med samme teknikk som han. Så får vi se da, hvordan det går. Det er ikke spesielt bra vær i dag, men det hindrer ikke meg. Vi må trene likevel. Så jeg tenker at vi går hvertfall på sånn rundt 20 meter, og så prøver jeg å skyte derfra. Nei, de skuda der, de går jo langt over. Det er ikke bra nok. Jeg må prøve også å få presset ballen ned, slik at den ikke går for høyt over. Nå er det egentlig bare retningen som mangler, så jeg får prøve å justere den inn, og i dag så tror jeg jeg skal fokusere på høyre kryss, for det er det enkleste for meg. Det begynner å ligne på noe, men vi prøver noen flere skudd. Crossbar, det er kult det, men det er jo ikke det jeg skal prøve på. Jeg skal jo få den i krysset. Akkurat sånn jeg skal ha den, jeg skrur liksom litt, så den skal prøve å ligge helt stille i lufta og bare bevege seg frem og tilbake. Sånn skal man skyte, vet du. Noen gode skudd nå, men man blir selvfølgelig ikke god på det her i løpet av en treningsøkt, så jeg får bare prøve å trene litt til, og kanskje jeg blir litt mer sikker på den teknikken her. Jeg kjenner litt i beina nå, så jeg tenker at jeg tar de tre siste skudda. Jeg har tre fotballer med meg i dag, så jeg tar de tre siste skudda nå. Kommer ikke mye nærmere enn det. Enda igjen, skal vi prøve siste da. Ok, dere skal få se dagens dårligste skudd, og det er faktisk lov å le av den her, for den var ikke bra. Det
jeg tror jeg gir meg der. Som dere kanskje hører, så har det kommet en skoleklasse her, så jeg skal la de få hele banen. Uansett, jeg synes jeg fikk det ganske mange gode skudd. Som sagt, jeg ikke noe god på det her, men bare man trener, så blir man mye bedre. Så, hvis du likte den videoen her, husk å trykke tommel opp, abonner på kanalen, og så kan du se et par videoer her. Takk for at du så på, og så ses vi neste gang.